Arne Treholt er død. Den mest dramatiske livsskjebnen i nyere norsk historie, sier vår gjest om den spiondømte diplomaten. Arne Treholt er død. Den spiondømte diplomaten døde i Moskva i dag etter å ha vært syk en kort periode. I 1985 ble Treholt dømt til 20 års fengsel for spionasje til fordel for Sovjetunionen og Irak. Han har i alle år hevdet sin uskyld. Arne Treholt var her i ferd med å nærme seg toppen av en blomstrende karriere. Han var statssekretær da han sammen med den mektige havrettsministeren Jens Evensen forhandlet med Sovjetunionen. I 1978 inngikk de avtalen som slo fast hvordan Norge og Sovjet skulle dele havressursene i Barentshavet mellom seg. Det slo ned som en bombe i offentligheten da Treholt ble arrestert på Fornebu flyplass i 1984, siktet for spionasje. Han jobbet da i den norske FN-delegasjonen i New York. Treholt-saken er den største spionsaken i nyere norsk historie. I juni 1985 ble Treholt dømt til 20 års fengsel for spionasje til fordel for Sovjetunionen og Irak. I rettssaken ble det avdekket omfattende kontakt med KGB, og at Treholt hadde gitt fra seg politiske og militære opplysninger. Etter 8,5 år ble han benådet av helsemessige årsaker. I ettertid har Treholt forsøkt å få gjenopptatt saken sin flere ganger. Samtidig benektet han aldri de hemmelige møtene med KGB. I Moskva i dag døde Arne Treholt. Han ble 80 år gammel og etterlater seg en sønn og to barnebarn. En av dem som har pleiet mangeårig vennskap med Treholt, er Ketil Bjørnstad. Hva er din reaksjon på Treholts død? Dyp sorg, egentlig fortvilelse over å ha mistet en så nær venn, en så fantastisk person med så mange gode egenskaper, et lyst sinn, et kolossalt politisk intellekt og en enorm og trofast varme overfor alle sine venner. Har du hatt kontakt med han i de senere år? Jeg snakket med ham i forrige uke, og det var veldig overraskende at han døde såpass brått. Han har virkelig vært en så nær venn. Harald Stanghelle, du sier at Treholt fikk den mest dramatiske livsskjebnen i nyere norsk historie. Hva legger du i det? Arne Treholt, han var en kombinasjon av et ektefødt barn av etterkrigstida sosialdemokrati og 70-tallets politiske radikalisering. Han var som journalist, som politiker, som diplomat midt i smørauget av det norske samfunnssentrum. Så ble han arrestert, anklaget og dømt for spionasje. Det var et total kollaps av det livet han hadde levd. Og så gjennomlever han dette, og han greier å reise seg igjen på mange måter og fikk nesten opp til flere liv etter dette. Mer dramatikk, det kan en ikke etterlyse. Nei, og han ble jo dømt, som vi hørte, midt på 80-tallet. Det var kald krig. Hvor stor var denne saken i sin samtid? Den var ikke stor, den var enorm. Den overskugga det meste. Det var et uhygge over dette. Det var sovjetiske KGB som stod bak det som Arne Treholt hadde gjort, uansett hvor stor eller liten spion han måtte være. Og på mange måter tror jeg kanskje at vi i dagens situasjon kan forstå litt av den uhygga, fordi at igjen er det jo sånn at et autoritært regime i Moskva sender kuldegysninger inn over selv et nordisk land som vårt. Han hevda helt til det siste at han var uskyldig, i hvert fall i spionasje. Er det fortsatt ubesvarte spørsmål i denne saken? Ja, det er det nok. Vi så jo senest i fjor at NRK-serien om Arne Treholt, der kom det fram helt ukjente dokument fra KGB som karakteriserte han som en kilde til verdifull informasjon. Så det kan ennå dukke opp ting som både telt til hans ulempe og til hans fordel. Han likte jo å fremstille seg selv som en slags privat praktiserende utenriksminister i djupeste hemmelighet, som en brobygger. Men ettermæle over Arne Treholt vil være et rikt og ulikt ettermæle. Men én ting står fast, og det er at han var brobyggeren som brente sine bruer. Takk skal du ha, Harald Stanghelle.